Ja, det er jo mange som har lurt på om, liksom, om hvorfor synger vi ikke altså, skikkelig engelsk. Hvorfor synger vi engelsk for det første da, i den sangen? Vi har jo sagt at vi aldri skal gjøre det. Jo, men vi gjør jo ikke det, for dette skifter jo bare person. Så det er noen... Det ble noen tyskere som måtte jo snakke engelsk for å få han her hovedpersonen til å forstå det. Derfor, som jeg synger med det, det er jo ikke noen annen grunn enn det. Og hvorfor så, jeg spurte, ja, hvorfor med den der elendige aksangen, hvorfor ikke synger jeg skikkelig engelsk? Først skal jeg gjøre det. Nei, noen gang for det at de er tyskere, disse, og de tyskerne kan ikke skikkelig engelsk, de kan tysk engelsk. Og det synes vi er nesten like fint, så det... Og så kom jo det også ifra den filmen, Blue in the Face. Som, med folk som er like der, med Jim Jarmusch og Harvey Keitel. Så derfor er det sånn som så det. Jeg er på gang med sitt prosjekt da. Men for å legge beats på gamle testamentet. Mm. Ja, hele her da. Hele gamle, for det hele nye blir så langt. Det blir så jævlig nøye av det. Litt mer moderne grunn, ikke da? Han sa, dumme! Han sa, det blir lys. Det blir lys. Så sa han... Hvorfor... Får litt dyr. Ja, får litt dyr. Det er for noe... Sånn, ja. Gjerne gode sanger som vi har, ser vi at den kan jo bli klippet på plater også, og det er jo, derfor har vi jo prøvd å spille den, og det er jo et annet format, du kan ikke bare spille den akkurat likt som vi har gjort live i studio, så vi har jo måttet, vi har følt at vi måtte forbedre den litt, for å gjøre den, det er jo egentlig en fin ballade. Selv om live så virker den jo mer som en sånn fotball-anthem. Det er kult, men det er ikke så kult å sitte og høre på i sofaen. Så nå har vi lagt den mye finere, synes vi selv. Tilført et tema eller to i det som live egentlig bare var pause og venting og posing. Så jeg tror, og det er ikke så, jeg tror det er veldig fint. Hvem er det som spiller? Det er de her altså, som står symfoniorkesterfolk i Stavanger. Ja, det er symfoniorkesterfolk for Stavanger som spiller sånn, trombone, tuba, horn, cello, violin, bratsch, pauke, sånn chimes. Så den har... Den har fått det som jeg synes er aldri vært finere enn nå. Så. Men det er jo litt skummelt, det er jo veldig typisk hvis fansen synes at det er mye bedre live. Ja. Men det får de jo bare synes, da får de kanskje se en live. Du bare skygger deg selv, synes jeg. Ja, jeg gjorde det. Du var mye mer med deg før. Ingen som kan sånn triks. Ja, den er bra. Her. Den er jævlig bra, faktisk. Takk. And we know that
sei. Du finner meg aldri igjen, for jeg har gått av stien her på din sei. Så det er jo noe med at tyskerne har jo satt noen preg her på denne plassen. Det er ingen bunker og noen Hitler-tenner langs strendene. De trodde jo at den invasjonen skulle komme her på et eller annet tidspunkt. Så det er tyskerne er jo med både på den sangen og på form av omgivelsene våre her. Men hvis det er litt, det er jo litt storslått og pompøst den himmelen her, for det er jo bare himmel her. Og masse, masse vær og vind, altså. Og det er, det er jo ganske mye store rompøse ting som vanlig da, på denne platen også. Tema og... Ja, i musikk. Hey. Rett frem der, skal jeg sange. Åh, oh, herregud. Det er tungt. Gjør det igjen, gjør det igjen. Ja. Det er så vanskelig. Ikke spring, kjør. Den. Nå skal jeg være rolig. Så skal jeg vise deg om en kjempefin dag, og det svarer jeg. Så synger du sånn... Jeg synger svanger, altså. Går du på palett? Nei. Tror du vil begynne? Det er kjekt for oss å gjøre, det er god trening. Ikke minst er det veldig bra trening for oss å være i studio og jobbe med... Jobber i studio, det er jo veldig kjeldent for å gjort det som band. Det er jo sant, bare når du lager den platen. Og så, når du har lagt ei, og så skal du lage ei til om 3 år, og du ikke har vært i studio mellomtiden. Du har jo ikke fått øvd deg da i studio og liksom trent på å få noen nye måter å gjøre det på. Du må bare huske hvordan vi gjorde for 3 år siden, så hva skal vi gjøre bedre nå? Så det er jækla bra for den treningen.